Hei! Er du interessert i økonomi, juss eller markedsføring? Har du lyst til å jobbe innenfor voksende bransjer og være med på å ta viktige avgjørelser? Jeg valgte å studere ved Handelshøyskolen ved UiA, fordi de tilbyr spennende studier som gir mange muligheter i arbeidslivet. Studiene har en god balanse mellom teori og praksis, og derfor har jeg fått flere nyttige kontakter i næringslivet. Handelshøyskolen ved UiA er en av bare to AACSB-akkrediterte handelshøyskoler i landet, som vil si at du får en utdanning i verdensklasse. Og så skader det ikke å bo i Norges beste sommerby. Det er rundt 2000 studenter, og de fleste av oss kommer raskt ut i jobb. Solid økonomisk fagkompetanse, det kommer alle bedrifter til å trenge i fremtiden. Sjekk ut studiene til Handelshøyskolen ved UiA.